morgen. Klokka den blitt 9:50 denne torsdags formiddagen den 19. desember. Jeg sto opp klokka 7:45 og dusja og ordna meg og sånt. Og som vanlig, det første jeg gjør om morgenen, det å ta og ordne opp i kattetoalettene til kattene. Og ordne til mat, ordne til vann, så at de har det bra. Så tar jeg tablettene mine, vitaminer og sånt. Og så spiser jeg frokost og drikker kaffe og koser meg. Litt, så det det jeg gjør om morgenen stort sett da. Så nå skal jeg sette meg ned og kose meg med frokost. Så kommer jeg tilbake etterpå.